President, fornorskningspolitikken var brutal og er et mørkt kapittel i vår historie. Det er mange enkeltmennesker som lever med konsekvensene, og det gjør vi også som samfunn. Jeg er enig i at vi trenger mer kunnskap og åpenhet om fornorskningspolitikken som ble ført overfor samer og kvener, og konsekvensen av politikken. Jeg har hatt en konstruktiv dialog med Sametinget ved flere anledninger om disse spørsmålene. Jeg har likevel reist spørsmål om en kommisjon er den beste løsningen. I mitt brev til Stortinget har jeg trukket frem at forskningsprogrammer kan være et mer egnet virkemiddel for kunnskapsinnhenting. Jeg tar selvsagt flertallets vedtak til etterretning og slutter meg til representanten Skutles ønske om en god dialog om den videre innretningen på kommisjonens arbeid. Det er også viktig, president, at opprettelsen av en kommisjon ikke fører til at vi går inn i en vent-og-se-holdning, eller vent-og-se-fase, mens arbeidet pågår. Jeg mener det er viktig at vi samtidig må sørge for politisk oppfølging av Samerettsutvalget 2 og Hjertespråket, noe regjeringen er godt i gang med. Det er også viktig at kommisjonens mandat og arbeidsoppgaver er gjennomførbare. Et mulig tema for kommisjonen kan være hva som skjedde på internatskolene. Kommisjonens mandat, navn og sammensetning må også bli utformet i konsultasjon og god dialog med Sametinget og kvensk-norsk-finske organisasjoner. President, det er gjennomført mange tiltak for å styrke samisk kultur, språk og samfunnsliv. Samerettsutvalgets utredninger førte etter hvert til opprettelsen av Sametinget, sameloven og egen grunnlovsbestemmelse. Opprettelsen av Samefolkets fond i 2000 var ment som en kollektiv erstatning for de skadene og den urett fornorskningspolitikken har påført det samiske folk. Vi har også fått Finnmarksloven og egne prosedyrer for konsultasjoner mellom Sametinget og statlige myndigheter, og vi har tiltak som skal bidra til å revitalisere samisk språk og kultur. President, når det gjelder kvenene og norskfinnene som nasjonal minoritet, har vi fått økonomiske støtteordninger for deres organisasjoner og støtte for tiltak for å revitalisere språk og kultur. Det er viktig at dette arbeidet fortsetter og forsterkes. President, et av formålene med politikken har vært og er å rette opp noen av de negative virkningene fornorskningspolitikken har hatt. Gjennom det arbeidet som Stortinget i dag samler seg om, så kan vi få mer kunnskap og mer åpenhet om det mørke kapitlet i norsk historie. Ja, takk. Det blir da replikkordskifte. Første replikant er Kirsti Bergstø. Bergstø, vær så god. Gode president, statsråden sier i sitt innlegg at det skulle være mer hensiktsmessig med forskningsprosjekter på området fornorskning og virkning av fornorskninger. Men jeg har ikke registrert at regjeringen på noe som helst tidspunkt har tatt initiativ til den typen forskningsprosjekt eller bevilge midler til å få mer kunnskap om området og feltet frem. Statsråden roste jo likevel initiativet, oppfatter jeg, også vedtaket vi gjør i dag. Og det må jo innebære at statsråden ser at et mer dyptgående pleie og behandling av feltet likevel er nødvendig. Hva tenker statsråden om kommisjonsarbeidet som nå skal settes i gang, og om den kunnskapsmangelen vi har på feltet i Norge i dag? Ja takk, statsråd Sanner. President, jeg redegjorde i mitt innlegg for at det er behov for mer kunnskap
Det er behov for mer åpenhet, og jeg pekte konkret på situasjonen ved internatskolene som ett område som kan være egnet for en slik kommisjon å se på. Det kunne også vært egnet for et forskningsprosjekt. Så har det vært viktig for regjeringen å ta tak i de konkrete utfordringene på det samepolitiske området. Derfor tok vi Samerettsutvalget 2 opp igjen fra skuffen og har kommet langt i konsultasjon med Sametinget om hvordan vi kan gjennomføre viktige tiltak som konsultasjon også på lokalt og regionalt nivå, og også Sametingets ønske om å få samlet overføring til Sametinget på en post, og ikke minst det viktige arbeidet med hjertespråket for å styrke samiske språk. Og det er et viktig poeng for meg, det er at vi nå ikke går inn i en vente-og-se-fase fordi man skal ha et stort kommisjonsarbeid, men at vi parallelt med kunnskapsinnhentingen og kommisjonens arbeid kan fortsette det viktige arbeidet på det samepolitiske området. Kirsti Bergstø, til ny replikk. Ja, president, jeg synes jo det er spesielt å ta fatt i utfordringer ved å kutte i sametingsbudsjetter. Og jeg synes jo heller ikke at det å ikke ha konsultasjoner i en område der Sametinget hadde forventet det er god praksis på feltet. Men jeg synes likevel at det er positivt at statsråden er så tydelig på behovet for mer kunnskap, både for nasjonen som helhet og ikke minst for samiske og kvenske samfunn. Og da må jeg jo spørre president om statsråden har gått bort fra forståelsen og logikken i det notatet som kom frem fra departementet. Om det er sånn at statsråden har sett at det var ikke så klokt likevel å overlate til Sametinget å dokumentere virkninger av fornorskninger og storsamfunnets overgrep mot det samiske folk, men at det faktisk er et felles ansvar som vi med stolthet skal løfte frem i lag. Statsråd Sanner. President, representanten vet utmerket godt at ingen statsråd i noen regjering kommenterer interne notater. Jeg synes vi heller i dag skal konsentrere oss om det vi er enige om, nemlig viktigheten av mer kunnskap, mer åpenhet, og at det gjennomføres tiltak i tråd med de jeg har skissert i mine innlegg. Kirsti Bergstø, til ny replikk. Ja, det er positivt å høre at gleden er stor, og at den er noe vi skal fremheve i fellesskap. For det er en historisk dag i Stortinget i dag. Og da vil jeg bare forsikre meg om, president, at dersom statsråden er statsråd i sin post også etter valget, uten å mene ønske godt valg, så vil jeg bare forsikre meg om at statsråden ser alvoret i og viktigheten av at man har gode rammer for arbeidet som skal gjøres, at det er et arbeid der både mandat, oppdrag og sammensetning må forankres med Sameting og med Norske Kveners Forbund, og at det er et arbeid der arbeidsform er av avgjørende karakter, at det er forankret i de miljøene som det gjelder, og som man skal dokumentere virkningene av fornorskingspolitikken i. Statsråd Sanner. Ja, president. På dette punkt er åpenbart representanten og jeg enige. Jeg understreket det i mitt innlegg, viktigheten av at det gjennomføres konsultasjoner og god dialog, både med Sametinget og også med de kvenske organisasjonene. Neste replikant er Ola Elvestuen. Elvestuen, vær så god. Ja, president, jeg er selvfølgelig helt enig at vi trenger mer kunnskap og mer forskning, både om den urett som er begått, den historien som er blitt borte, også i Norge, hvor man jo mange steder ikke har en kunnskap om den samiske innflytelse og tilstedeværelsen som har vært tidligere, også inn mot kvener som minoriteter. Men mitt spørsmål blir, en ting er jo å innhente kunnskap, men når det gjelder fornorskningspolitikken, og at Stortinget nedsetter en sannhetskommisjon, hvis vi kaller det foreløpig, så handler jo det om å anerkjenne også at hele utgangspunktet for fornorskningspolitikken kommer også fra denne sal. Stortinget har gjort vedtak som er igangsatt uretten,
Og ser da ikke statsråden at det er riktig av Stortinget å sette i gang også en sannhetskommisjon, bredt sammenheng med kvenske organisasjoner, Sametinget, nettopp for å belyse den situasjonen og sette et punktum for fornorskningen? Statsråd Sanner. Ja, president, vi har forhåpentligvis satt et punktum for fornorskningspolitikken. Det er iverksatt mange tiltak for å legge til rette for samisk kultur, samisk språk og samisk samfunnsliv, og regjeringen har også i samarbeid med Venstre og Kristelig Folkeparti iverksatt og forsterket nye tiltak. Så registrerer jeg også at det er ulike syn, åpenbart blant flertallet, hva kommisjonen skal hete. Men jeg legger da til grunn at det nye presidentskapet vil finne en god form på dette, og ha god dialog både med partigruppene her på Stortinget og med det samiske og kvenske miljøene. Neste og siste replikant er Torgeir Knag Fylkesnes. Fylkesnes, vær så god. President, jeg synes det er gode takter fra statsråden. Jeg hadde håpet at det skulle være den innstilling statsråden hadde, som er forsiktig positiv til det som nå blir flertallets vedtak om å etablere en sånn kommisjon. Og dette er jo en stortingsnedsatt kommisjon, så regjeringen har jo formelt ingen særskilt rolle i dette arbeidet her. Men derfor er det viktig at statsråden involverer seg i dette spørsmålet og deltar i den saken her. Det er jo det å sette, altså om det er satt punktum for fornorskningspolitikken eller ikke, det er jo et spørsmål med ulike modifikasjoner. For dens konsekvenser er jo det som vi fortsatt ser i dag. Og det er jo det Sannhetskommisjonen skal på mange måter behandle. Sannhetskommisjonen vil ikke være tilstrekkelig i det ene store svaret. Det vil også være andre tiltak som er viktige, som statsråden har løftet også i sine innlegg. Blant annet forskning. Vil det nå, etter det statsråden nå har sagt, vil det komme initiativer fra statsråden på forskning på feltet? Statsråd Sanner. President, jeg understreker i mitt innlegg at mange enkeltmennesker, også vi som samfunn, lever med konsekvensen av fornorskningspolitikken. Det er det ingen tvil om, og det er også bakgrunnen for mange av de tiltak som det har vært bred politisk tilslutning til, og som vi også har forsterket i løpet av denne fireårsperioden. Det gjelder hjertespråket, som er viktig for å styrke samiske språk. Det er også oppfølgingen av Samerettsutvalget 2, som har ligget i skuffen alt for lenge. Viktig at vi får til konsultasjonsordninger også for det kommunale og regionale nivået. Og så er jeg i tillegg også enig i at det er behov for mer forskning på dette området, og nå må vi i årene som kommer da finne en god balanse mellom det arbeidet som Stortinget tar initiativ til, og det arbeidet det er naturlig at regjeringen forsterker i årene som kommer.